spillet her, det er så jævlig perfekt, og dere vet det dere, og det er selvfølgelig PlayerUnknown's Battlegrounds. Så har du ikke hørt om spillet, som forresten er verdens mest populære spill til per dags dato, så har du bedre meg levd under en stein siden mars. Så noe som skal sies, så har jeg blitt helt hekta på dere spillet her, og det kribler som helt seriøst bare i fingrene av å tenke på det. Så om dere digger videoen, så er det bare å ta og smekke igjen en tommel opp, og så er det bare å nyte videoen. Hey kids, ta så opp med hendene da, før jeg blæste av et skudd. Jeg er for sent nå. Ok, folkens, da er vi in-game, og vi er på flyet, og vi er til vei til Mexico. Vi skal på ferie, woohoo! Woohoo, jeg elsker fallskjerm, og det er bedre med andre folk her også. Åh, steike! Ja, ja, gutten, da er første mann til å finne våpen. Første mann til mølla! Oh shit, våpen! Åh, Uzi, nydelig. Hei, sjekk om hun på taket, M16A4, det er godstaket, vet du, det liker jeg, Fredrik. Oi, oi, det var uampe her også, det er supersweet. Åh, jeg ser den, jeg ser den. Ha det, kompis! Den så ut du, oi. I svarte, dra meg i rasterflettene, hvor i alle dager var han kom fra? Jeg så han. Åh, han var en vanskelig nøtt, du. Ja, ja, kompis. Sånn som vi sier, Kautokeino. Her er Jumpa! Jeg ser det er en luring. Du er min, kompis. Du er min. Jeg så han. Det er ikke nytt å spare på kruttet, kompis. Det er ikke nytt å spare på kruttet ditt. Ja da, herlig. Det er det vi snakker om, vet du. To kills. Easy. Get direkt, brusjen. Å, fytte i katta, kom igjen kissen da. Ja, 4x-scope. Skal vi se her nå. Nå får vi faktisk ta det og stekke opp våpenene våre skikkelig bra. Vi har en AK som er da primary. Og så har vi da M16A4 som skal bruke en sniper rifle. Som har 4x-scope, som er utrolig, utrolig bra til å bruke. Jeg digger i alle fall å bruke M16A4 til sniper. Selvfølgelig, kanskje jeg skulle ha den kar, kanskje jeg skulle ha den SKS. Selvfølgelig, det er jo bedre. Men jeg digger i alle fall å bruke de to våpenene her når jeg ikke har andre muligheter til å bruke noen andre våpen, da. Skal vi se her nå, står vi på taket, og vi har litt sånn, på en måte, en overwatch over det her nå. Skal vi se en spiller der, det er det ikke, men der har vi en spiller faktisk. Det er kjempebra. Skal vi nærmere, så er det bare kom, kompis. Der var det, de satt for seg de bilene der, de gjorde det. Kompisen min er der. Du går ned. Der, ja, nydelig. Da har vi fått det tredje gillet, som er super nice. Mwah, muy bien. Skal vi se her nå, poiken. Hva var så godstaker du hadde, da? Du hadde nok bandasja for å si det sånn, du hadde polisvest, det hadde du ikke. Og du hadde faktisk ikke noe bra, altså. Det var ikke det, du hadde en god del painkiller, så en god del bandasja. Det som kunne ha toppet kaka nå, eller toppet prikken over igjen for å si det sånn, er at vi kunne ha fått en suppressor egentlig til AK-en, eller M16A4-en, eller vi kunne ha tatt og fått en kar eller en askass. Det har vært seriøst prikken over igjen. Selvfølgelig så har det vært perfekt om vi kunne ha kommet oss i midten, som for eksempel til det området her, for det området kommer å komme rundt omkring her. Så frem til nå så er jeg fornøyd med plassen her. Vi har nok av tid til å springe på, for jeg har gjort det her en god del ganger før, og begynner meg til fot. Det går faktisk utrolig bra når jeg klarer å fokusere nok. Så imens så tenker jeg at jeg skal bare ta og campe som en liten feging som jeg er på taket her nå, for å da se om jeg har muligheten til å klare å vinne det spillet her, selvfølgelig. Så da tenker jeg at vi tar og springer nedover her, og så kommer vi oss dit cirka. Her er vel en fin plass å være. Så da har vi 3 minutter igjen til gassen sprer seg, og jeg tror vi trenger den tiden på å springe for å si det sånn. Skal vi se, vi skal da over til den lille byen som er her, men å springe rett over her nå, det er faktisk veldig, veldig riske. Jeg kjører på, jeg er ikke noe redd for en utfordring. Jeg blir bare glad hvis det er en utfordring som dukker opp over det her. Så jeg er supernær med byen, og jeg tenker at jeg skal ta og begynne meg å gå opp på det taket der. Men jeg er veldig redd for om det er andre spillere. Så for eksempel så skal jeg bare dukke opp der, ja. Sånn der. Der tok jeg den. Og det jeg fryktet for, vet du, at det kommer til å komme en eller annen spiller fra en eller annen bygning. Det var det jeg trodde, og det gjorde jeg. Men vi tok den, så no worries, folkens. No worries, han så ikke noen ganger. Jeg gjemmet meg bak det der gapauken her også. Så han bare kom meg opp. Det er jo helt mareritt å komme seg opp på det fjellene her, vet du, spillet her. Det er helt mareritt. Det går ikke, vet du. Så skal vi se, kompis. Hva slags godheter var det du egentlig hadde da? Du hadde jo faktisk en god del ting også. First grid, det kan godt. Det kan jeg godt ta med. Vanishes, nydelig. Resten har vi egentlig. Fy flate, hvor mye ammunisjon hadde. Flash Rider kan være greit. Quick Draw Mag kan også være greit. Og så har vi det egentlig ganske fett.
Kjære nå, skjønner du allerede. Det høres godt ut. Høres veldig, veldig godt ut. Siden han kom derifra, som jeg er sikker på at han kom fra en av byggene her nå. Jeg skal ikke si det for å være helt sikker, men det kan godt være at han kom herifra, fra bygningen her. Så jeg skal ta hjørnet, jeg skal bare ta og lukke dørene, og så skal jeg ta og komme meg på taket. Litt vågerplass der, og nå er det en ny zone. Noe som er helt greit, men problemet er at vi ligger ganske langt bak, og vi har ikke så mange minutter på å komme oss til den nye zonen. Så det er cirka 2 minutter igjen, og det er 30 spillere i livet. Cirkelen blir bare stadig og stadig mindre, og det blir bare mer spennende. Hjertene-rytmen min begynner å bevege seg, så begynner å bli unormal, for å si mildt. Nervene bare tar fatt i røttene mine, så skal jeg bare si ok. Der ser jeg en spiller, der ser jeg en spiller. Det er farlig, ikke? Det her er farlig. Jeg liker til det her, og her så er det jo egentlig den mest idiotiske plassen som finnes. Men jeg må prøve å komme meg inn i den plassen. Jeg så han bak 18 meter her den der, så han må jo i hvert fall prøve å ta ut hvis han kommer nærmere. Og bare passe på det andre spillet her også. Jeg har gledet lagt seg ned med treen, vet du. Det er det han har gjort. Så gassen beveger seg bare nærmere og nærmere, og vi er ikke innenfor. Jeg må bare se om jeg ser spilleren, for han så jeg sprang bortover her. Men jeg er superredd for at jeg plutselig bare skal dukke opp en eller annen spiller, altså. Jeg er livredd for at jeg skal da også gjør det. Det tryggeste har jo vært for meg å gå inn i det huset der, men jeg er jo så pysatt og pinglet at jeg tør ikke å gjøre det. Så derfor prøver jeg bare å bli et bait. Bare jeg springer over frem og tilbake fra andre plass, og se om alle får dem prøve å ta meg. Stoppen der. Den stopper akkurat. Stopper akkurat. Å herregud, gullhår i ræva, så jeg bare fy flate. Og neste zone, da må vi ta og bevege oss til opp hit, opp i høyen. Her har vi egentlig vært ganske dritt, så kan vi bevege oss bortover hit nå. Jeg kunne vært strålende faktisk å bevege oss nedover med linje her og så gått opp. Det tror jeg veldig skal ta og prøve på. Så da må vi bare gå ut. Jeg hater det her også. Det er det verste. Å springe med gassen er seriøst så ille. Og plutselig dukker jeg opp igjen med gassen også. Men før jeg gjør det skal jeg dope meg ned på litt Red Bull. Og så litt antidepressiv piller. Og så springer han selvfølgelig mye mer fortere også. Men det er sånn her jeg snakker om også, det her hater jeg. Det er egentlig det verste jeg vet. Altid når jeg spiller Play No Battleland, så har jeg alltid de dårligste plasseringene. Og plassere meg, det er noe jeg er fryktelig dårlig på. Det er bare noe jeg ikke klarer å mestre, skal jeg si. Men en liten bakke som her er faktisk ganske bra. Da får jeg plassert meg ganske fint. Problemet her er at det kan jo være spillere overalt, bare at jeg vet ikke. Det er det som er skummelt. Så hvor jeg skal stille meg hen, er det som er mitt problem. Skal vi se, der er det en bil. Det er et lite skur. Åh, se der ja. Der kom en. Hvor han kom fra? Har ingen anelse. Men det der jeg snakker om, det er plasseringen min som er for dårlig. Det er absolutt alt sammen. Jeg synes det å gå med gassen er superfarlig, men jeg liker å gjøre det, for da på en måte får jeg litt perspektiv mens jeg har gassen bak meg. Men jeg får det ikke til. Han har tok meg kjempeenkelt ut. Jeg tror ikke han var langt unna meg i det hele tatt. Han var sikker på toppen. Jeg aner ikke. Men en 14 plass er ganske bra. Jeg var egentlig sikker på at jeg skulle komme i alle fall til topp 10. Men det var med. PlayerUnknown's er uansett mitt favorittspill til per dags dato. Jeg digger det. Jeg er hekta som bare det på det. Så i alle fall, hvis du digger videoen, så må du da huske å klikke igjen en tommel opp. Det er så jævlig stor pris på. Så får du ta og legge igjen en kommentar. Du får ta og abonner på kanalen min. Ellers får du ta og følge meg på Facebook, Instagram, Snapchat. Snapchat. Jeg har det alt sammen listet i beskrivelsen for deg. Bare klikk på linken, så jeg bare la meg til. Enkelt og greit. Eller bare klikk på følg. Enklere er det ikke. Så ellers får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.